Men jeg har en pus, en katt. Mm. Hun er et vanedyr da. Mm. Nydelig Maine Coon, og hun er ute hele natta stort sett og kommer inn på morgenen. Og det var for 2 år siden, tenker jeg. Rutinen var i det øyeblikket jeg på en måte klirret litt grann. Da kom hun løpende over gressplenen og inn. Og så ser jeg etter henne, for hun hadde ikke kommet, og så ser jeg hun kommer over gresset. På akkurat samme måten, samme stien, ingenting som annerledes. Og så bare tenker jeg, kjære venn, hun er dårlig. Mm. Og så åpner jeg døren og slipper henne inn, og så blir hun bare stående på gulvet. Og så sier jeg, du er syk. Og så går hun bort og spiser litt. Og så sier jeg, du er syk, du må til dyrlegen. Og så var hun kjempevarm på snuten da, ikke sant? Ja. Ikke sant? Og jeg bare løftet henne rett oppi, og så hadde hun en kjempeinfeksjon, så hun måtte på antibiotika. Og jeg vet at det kan finnes fryktelig mange forklaringer på dette, men jeg er ikke i tvil om hva jeg kjente. Jeg visste det umiddelbart. Ja. Og jeg hadde jo noe av det samme med ungene mine når de var små, at de kunne ha lagt seg, og jeg tenkte, det er noe som er ugreit. Og da var det for eksempel en feber på vei opp, og da sitter jeg nede og ser på TV, og så bare vet jeg det. Ja. Og det er ikke fordi jeg var hysterisk mor. Nei. Jeg hadde denne sjelskunnskapen som kom til meg, at nå må du ta en ekstra sjekk. Ja, ja. Ja, ikke sant? Kunne komme inn i et møterom i politiet et eller annet sted, og bare tenke, åh, borti der var det dårlig energi, jeg går hit. Og så kan jeg jo aldri bevise at det var dårlig energi der, men jeg tok i hvert fall et valg. Ja, du tok et valg på det du følte. Ja, rett og slett, fordi energien, og jeg er helt enig med deg, dette er energier. Ja. Det er klart det er energier, og det er derfor det kan forklares. Ja. Nettopp. Så enkelt. Ja. Ja. Vet du, det er jo så enkelt. Ja. Sjelen er fysisk manifesterbar. Alt dette her kan forklares. Jeg gir merke på det, altså. Om det så skal bare stå igjen ett ord fra meg på gravsteinen min, kan forklares. I'll be back, kanskje? Ja, I'll be back. I return in the future. Men, ja, ikke sant? Men jeg føler jo det at ting bryter gjennom nå. Jeg føler at murene begynner å rase litt sammen med akkurat de vitenskapsmennene som kanskje ikke kommer frem med navn, men som har satt lys på. Og som forsker, hvor selve kvanteteorien har jo tatt mange sprang. Ja. Og så kommer det noen ti år etterpå, og så finner de den missing link, og så. Mm. Så det siste jeg satt og leste om nå da, så snakket om at ja, men universet er jo elektrisk. Ja, tenkte jeg. Ja, jeg visste det er elektrisk. Mm. Men jeg har ikke de oppdaget det før. Ja, ja. Sier meg, er det ikke noen som har sagt dette før? Ja. Noen som har sagt dette før. Jeg får jo støt. Ja, ikke sant? Jeg får støt når jeg går og kjenner at her er det energi. Mm. Men vi har jo en litt forskjellig tilnærming til hvordan vi opplever dette da. Og du er jo tydelig veldig på det du opplever og føler. Mm. Jeg får jo ord inn i hjernen. Men det er ikke som en stemme med lyd. Det er som en tanke. Mm, nettopp. Og så er det bare, det er ikke min tanke, for det kommer veldig overraskende. Mm.